Ja, jeg har hørt både Leier og Blindtarmen de siste, på Aladdin. Det to jævla bra band. Oi! Det handler om Halden. Takk, takk. Vi hadde en låt en gang som varte i 37 sekunder. Når vi spilte den ute, så varte den i 26 sekunder. Da du rimelig nervøs. Det var kanskje på Kongens Brygge, så spilte ingen rolle, egentlig. Nei. Jao! Martin Luther King! Kommer en låt om en av våre favoritter her, som heter Martin Luther King. Bedre enn hva han forrige. Vi har
flere versjoner her i dag. Det er sånn er punk. Vi tar det når det kommer. Eller det blir som det blir, jeg tror. Vi er sørlig med på siste låt videre. Den heter en kjærlighetslåt som heter Atomen brenner. By the way, jeg har også noe å si. At i dag så tok jeg mer enn 1500 bilder. Og jeg trenger litt tid på å redigere de. Så be patient liksom. De kommer snart. Jeg sender det til alle. Eller jeg kan sende alle bildene til Rockhuset, så sender de til alle artistene som var her i dag. How about that?